Ты бай, дай бери утганген. 16, flatgrön 150. Fast vinkel höjre i Weidele, kött noe. 350. 350. Ops, line i trang vinkel høyre minus, dont spor. 120. Kort venstre pluss pluss. 150. Og lite halvlang, krønn 30. Kort venstre over lite, krønn 90. Venstre over lite, gupp. 150. Kutt slow, kort 4 her i minus. I vinkel venstre i Weidele. Kutt nå over kant. 90. Venstre over lite, krønn. 60. Feildosert. 3 høyre pluss. Åpner. 100. Halv 5 høyre, kutt litt. 200. Halv 6 venstre. 80. Lite grønn 40. Line 4 er minus, minus. Åpne litt 40. Og nyper. Flatt halv 5 over grønn. 100. Fast halv 5 venstre.